Vi skal nå se på sentralmål i gruppert datamateriale. Og med sentralmål så mener vi å finne medianen og gjennomsnittet. Det som er spesielt her er at vi har ikke enkeltobservasjoner. Alle observasjonene vi har gjort, de er plassert inn i ulike grupper. Utgangspunktet her er denne tabellen, og her har man målt høyden på militærrekrutter i 1910. Og så har man plassert de inn i ulike grupper. Så alle rekruttene som er fra og med 155 cm og opp til 165 cm er plassert i den gruppa her. Det er 128 stykker. Alle rekruttene som er fra og med 165 cm og opp til 170 cm er plassert i denne gruppa. 260 stykker. Og så videre. Disse parentesene her, her ser vi har en sånn firkantparentes, det betyr fra og med. Så en rekrutt som er 155 cm, han havner i denne gruppa her. På andre sida så har vi en parentes som er mer spiss, og det betyr opp til. Så en rekrutt som er 165 cm, han kommer ikke med i den gruppa her, men han kommer da med i neste gruppe som er fra og med 165. Så dette det betyr opp til den spisse parentesen, og den firkantparentesen betyr fra og med. Vi har nå tatt og målt høyden på 1000 rekrutter og plassert i forskjellige grupper. Vi ønsker å finne medianen til dette materialet. Og da husker vi kanskje at medianen er den midterste observasjonen. Så hvis vi tar alle disse 1000 rekruttene vi har målt høyden på, og plasserer de i stigende rekkefølge, på den laveste til venstre og den høyeste til lengst bort til høyre, så er medianen da den, eller de to rekruttene som er i midten, som deler hele materialet i to. Og siden vi har 1000 observasjoner, så kan vi veldig enkelt finne ut at det er da alle 1000 målingene delt på 2, altså 500. Altså rekrutt nummer 500, etter at det er plassert i stigende rekkefølge, høyden hans, det er medianen. Siden dette er et partall, altså det er et like antall rekrutter, så er det da to rekrutter som er i midten. Men her er tallmaterialet såpass stort at det er en god tilnærming å si at det er rekrutt nummer 500 som er medianen. Hvor er så rekrutt nummer 500 i dette materialet? Da kan vi se på denne kolonnen lengst til høyre. Her har vi det som kalles for kumulativ frekvens. Og da husker vi kanskje fra en tidligere video at den kumulative frekvensen, der har vi tatt frekvensen og lagt til alle frekvensene under. Så den første gruppa, der er den kumulative frekvensen 128. Den neste gruppa så er den kumulative frekvensen 388, fordi frekvensen er 260 pluss 128, altså 388, og så videre. Så legger man sammen nedover. Det betyr at hvis medianen er rekrutt nummer 500, så ser vi at vi har 128 rekrutter i den første gruppa. Og så teller vi oss videre oppover. Det er 260 rekrutter i den neste, så da har vi totalt telt opp 388 rekrutter. Vi har enda ikke kommet til rekrutt nummer 500. I neste gruppe så er det 323 rekrutter, og da kommer vi opp til totalt 711 rekrutter. Det betyr at i den gruppa her så ligger rekrutt nummer 500. Så inne i den gruppa her så ligger medianen vår. Vi kan også finne ut hvor i gruppa den medianen er, og da tar vi rekrutt nummer 500. Og så trekker vi fra alle rekruttene i gruppa før, 388. Da får vi 112. Da betyr at vår median er observasjon nummer 112 av disse 323 rekruttene. Verdien på medianen, altså hva er
høyden til den rekrutten som er medianen, det kan vi ikke si noe helt nøyaktig om. Det er flere måter å gjøre det. Vi kan tenke oss at alle rekruttene er jevnt fordelt inn i den gruppa her, eller vi kan også tenke oss at vi tar gjennomsnittet. Vi tenker oss at alle rekruttene i den gruppa her har gjennomsnittshøyden. Og gjennomsnittshøyden er jo da gjennomsnittet av 170 og 175, altså 172,5. Det er da klassegjennomsnittet. Det kan vi da regne for flere, men da kan vi si at vi kan si at medianen er i nærheten av 172,5 cm, altså den rekrutten som er median. Hvis vi skal finne gjennomsnittet da, for hele dette tallmaterialet, så må vi også gjøre det på en litt annerledes måte. Da bruker vi den ideen at vi ser på klassegjennomsnittet. Så gjennomsnittet i denne klassen her, det er på 160 cm. Hvis vi regner ut klassesnittet her, så får vi 167,5 cm, 177,5 cm her, 182,5 cm, 187,5 cm og 195 cm. Det er rett og slett at man tar gjennomsnittet av øvre og nedre verdi i klassen. Da finner man gjennomsnittet i hver klasse. Hvis vi skal finne gjennomsnittshøyden av alle rekruttene, så vet vi at gjennomsnittet, det er jo frekvensen ganget med verdien. Og den verdien vi bruker da er klassegjennomsnittet. Så hvis vi tar 160 og ganger med 128, og så legger vi til 260 ganger klassegjennomsnittet her, og så videre. Og så summerer vi alt dette til slutt og deler på antallet, da finner vi gjennomsnittet. Så la oss gjøre det. Utregningen er det samme, men tallet blir litt mer komplisert. Så hvis vi tar frekvensen og ganger med gjennomsnittet, altså gjennomsnittet ganget med frekvensen for hver klasse, og legger sammen bortover slik, og så deler vi på n, altså n er jo da 1000, det er totalt antallet målinger vi har. Da har vi for den første klassen her, det var denne som var 160, og så hadde vi 167,5 her. Så hvis vi da tar klassegjennomsnittet og ganger med frekvensen for hver linje her, og så legger disse sammen og deler på n, da får vi gjennomsnittet av hele tallmaterialet, gjennomsnittshøyden. Hvis vi gjør det, det blir litt regning, men hvis man regner ut det, så får man 171,6 cm. Så det vi ser her i gruppert datamateriale er at utregningene og tankegangen er helt lik, men det blir litt spesielt siden vi ikke kan si noe om fordelingen innad i hver klasse, så det blir litt mer i regning, men via klassegjennomsnittet så kan vi gjøre en ganske god tilnærming allikevel.